Hei folkens, og velkommen til vår YouTube-kanal. I dag skal vi ha panel-challenge. Panel-challenge? Vær så snill, kan vi ikke vente litt? Jo, du skal. Nei. Se hva den er. Hun må. Ja, ok. Har vi tenkt å telle? 3, 2, 1, もう死んでいる。 Ingrid, hun feilet totalt. Men hvis dere har noen andre challenges som dere vil utfordre oss på, så er det bare å kommentere under her. Ja. Og så ses vi. Ja. Ha det bra. Hvordan gikk den videoen egentlig? Det er mange på Snapchat som har svart. Vi har kun 3000 views på YouTube. Og det er under halvparten fra vår forrige challenge. Hva med subscribers da? Nei, det er fortsatt under 12.000. Åh, dritt! Vi må finne noe som folk virkelig vil se. Noe som folk vil like. Noe helt sjukt! Hei, dere. Har dere hørt om Synteskogen? Hæ? Se her. Det er vist en challenge som handler om å gå dypt inn i en skog og stå med ryggen til. Hæ? Se her. Her! Jeg fant noe. Det sies at skogen er hjemstedet til en stor ondskap. Noen hevder det åndelig, andre hevder det vitenskapelig. At et eksperiment utført av militæret gikk skrekkelig galt. Det man vet med sikkerhet er at uskyldige barn forsvant på 40-tallet. Ryktet hevder at det ikke var forsvinninger, fordi det ble aldri skrevet om noen leteaksjoner. Ifølge ryktene så ble det utført ritualer eller øvelser. Det er trygt. Men vi kan ikke være her. Ja, men du, det går fint. Men hva skal vi egentlig? Bare ha litt tid sammen, vel? Ja, men jeg må tilbake hvis mamma finner ut. Du, det er ingen som ser oss her.
Vår far i himmelen. La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Amen. Det sies at alle barna fikk den samme skjebnen. Offret et monster. Til nå er det ingen som har turt å gjøre The Prayer Challenge, hvor de står med ryggen til å si bønnen. Jeg vet ikke, ass. Det er dritbra. Det betyr at vi kan være de første. At vi kan jo fake at vi forsvinner, og det kommer til å bli en helt sykt scary video. Det sies også at om man er der lenge nok, kan man høre barnas bønn fremdeles. Nei, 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 nei. Det skjer ikke at jeg går inn der. Okay. Shit, ass. Jeg hater dette views-helvete. Så. Wow, folkens. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg har liksom gått i 10 minutter nå. Hvor er de hen? Kødder de med meg, liksom? Nei, det var dårlig. Okay, vent litt. Wow, folkens. Jeg vet ikke hva som skjedde, liksom. De er borte. Jeg har gått i 10 minutter nå. Hvis de kødder med meg, så klikker jeg. Hører du, Espen? Jeg klikker! Ja, men uansett, jeg må finne dem. Så jeg kan ikke snakke mer, liksom. Men vi ses i neste episode. Og så håper jeg det går bra. Ha det! Sånn. Ser du Ingrid? Nei, men hun er nok ikke så langt unna. Ja, jeg er klar. Ja. Skal vi ta bildet til thumbnail først? Så ta med blitz. Da blir det ekstra creepy. Ok. Ok? Ja. Er du klar for challenge, eller er jeg pingle? Jeg er klar. Ok. Ok. Ja. Hei dere! I dag, nå står jeg her faktisk. Nå skal jeg gjøre det prayer challenge. Og nå står jeg her. Det fy faen, hvis det kommer noen bak meg, Espen, så sier du ifra. Sier ifra? Jeg stikker av. Ok. Vår far i himmelen. Ja. Oi. Ok. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss for vår skyld, slik vi tilgir våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren evighet. Amen. Espen? Espen, ikke gjem deg nå. Kom ut. Ingrid? Espen? Nå har jeg gått meg vill i en forekset skog.
er det mulig. Selvfølgelig. Jeg kommer til å drepe dem når jeg ser dem. Æsj. Jeg prøver å finne den stien. Men, nei. Det er jævlig irriterende. Espen! Malie, hvor er det hen? Hæ? De har bare gått fra meg. Som vanlig. Hallo? Og de andre finner jeg ikke. Sånn. Hallo? Se. Hvem i helvete er det? Hallo? Hallo? Frelses fra noen. Passes for noen. Espen! Ingrid! Ingrid! Espen! Tror du det er sant? Tror du de faktisk forsvant i skogen? Jeg har hørt at likene fortsatt ligger igjen i liksom lyngen. Tenk om vi finner likene når vi går inn der. Fy søren, vi kommer til å få sykt mange views! Så kult! Det er tull da, oh my god! Ja, du tror det? Ja. De prøver bare å få views. Det er bra taktikk, det. I mean, det er litt gammelt. Ja, men da er det bare å gå inn. Da er det hvertfall ikke farlig. Ja, altså, jeg vil ikke inn der. Du vet, flott finnes i Norge. Og de biter seg på, og da får du sånn der... Ikke vær så jævla pussy, da. Jeg er ikke pussy. Nei, skal vi bare starte, da? Ærlig, da. Hei, Henrik Ørfam! Vi befinner oss nå rett utenfor skogen hvor youtuberne sist ble sett. Det er sykt scary, men vi har tenkt oss inn. Så husk å følge med og like og subscribe down below. Veldig viktig. Ok, da går vi inn. Oh my god. Jeg kjenner jeg blir utredd. Merker dere det? Ja, skummel vibe. Jeg kjenner auraen bare hugen inni meg.